dag skal vi lage havets skattkiste. En flott rett for hele familien. Havets skattkiste er rett og slett fiskefolie. Vi skal bruke laks, så skal vi bruke sei. Første steg vil være å kutte fisken. Da skal vi ha den litt større enn en vanlig terning. Prøv å få alle bitene like store, eller så godt du kan, for da vil de få samme steiketid. Seien skal kuttes i samme størrelse. Så er det bare å plassere alt oppi et aluminiumsfolie. Første steg er å pensle med olje. Det gjør vi så fisken ikke skal sette seg fast i aluminiumsfolie. Så legger du på fisken. Pass på å legge dem med litt avstand, så de får fin steiketid rundt hele. Det som er så fint med denne retten, er at alle i familien kan være med å lage den. Og så kan du putte opp i akkurat de tingene du liker, og bare glede deg til å spise. Og jeg er veldig glad i smør. Det er godt. Og så synes jeg soya er utrolig godt, så det skal jeg også ha på. Skal jeg ha på litt pepper, sitron, og så er den klar til å steikes. Da skal vi ha fiskepakken på grill. Her skal den ligge i ca. 10 minutter. I siste del av steiketiden så tilsetter jeg litt reker. De trenger ikke like lang steiketid som laksen, så de har jeg på slutten av prosessen. Dette er også en rett som er supert å ta i ovnen, hvis du ikke har grill. Da vil jeg ha hatt ovnen på 180 grader, og i en 10-12 minutter. Litt lengre tid enn på grillen. Man kan enkelt se om fisken er ferdig. Her ser det bra ut. Og gjerne kjenn på fisken. Når den flaker seg, da er den god og varm. Velbekomme!